Vi nordmenn tror vi får I oss nok vann I løpet av dagen, men fortsatt drikker halvparten av oss for lite vann. Forskning viser at om man mister 1% kroppsvæske, mister man hele 10% yteevne. Bare ved å få I seg nok vann I løpet av dagen, reduserer man risikoen for blodpropp, øker konsentrasjon og læringsevne, og reduserer risikoen for visse typer kreft. Vår løsning på dette drinnking. Drinnking varsler deg og holder deg oppdatert på ditt vanninntak I løpet av dagen. Ved hjelp av Drinnking-appen kan du justere dine mål, konkurrere med dine venner og se din progresjon over lengre tid. Vi hadde flere ideer, men etter gjentatt brukerundersøkelser ville vi gå for en smartflaske. Gjennom en iterativ prosess lagde vi flere prototyper. Evaluerte dem. Og så forbedret dem. Kjernen til Drinky et Arduino Uno kretskort. Vi brukte 8 lysdioder, en LED-skjerm, en knapp, en Sparkfun Blue Smurf, en piezo-høytaler, en in-tape liquid level sensor og en akselerometer. Vår siste prototype lagde vi ved hjelp av 3D-printer, og vi designet flasken fra bunnen av for å legge til alle delene uten fare for vannskader. Drinky drives av 4 dobbelt A-batterier. Alle delene plassert I et kammer under flasken, som separert fra delene av flasken der vannet beholdes. Liquid level sensor ligger I vannkammeret, som gjør at vann ikke kommer I kontakt med de andre delene. Du kan enkelt skru Drinky av og på ved hjelp av knappen. Ved hjelp av akselerometer måler liquid sensor vannnivået etter flasken har vært I bruk. Endringen på vannnivået registreres og sendes til appen gjennom Bluetooth. Progresjonen vises gjennom lysdiodene, og detaljert info vises gjennom LCD-skjermen. Hvis flasken ikke har vært I bruk innen 2 timer, vil brukeren varsles ved et bip på piezo og LED-lysene, som blinker. Føler du nå at du drikker for lite vann? Da kan Drinky hjelpe deg. Takk for oppmerksomheten. Håper dere liker Drinky!